Okay. Here, touch it, lad. This way, Stefan! Ta, venstre, venstre, venstre! Venstre? Nei, vent litt. Da er det... Nei. Nei, nei. Det var klart. Fredrik! Ok, han løper i hvert fall langt bort, så han er safe å redde han. Redde han nå. Hva hender med vegen i kjelleren da? Der! Ja, jeg ser den. Hei, jo. Hvor kommer den? Åh, der var den, ja. Ah! Skjeile, flyg! Jævegeten. Kom deg hit. Kom an, Steffen! Stopp meg av meg! Ja! Nei, stå bak meg, mener! Gi det da! Han fløy en helt motsatt retning til der dekket var. Ja. Nei, Mia, jeg vet... Nei, men det er meg. Du kan få lov til å heal meg, da. Ja, ok. Kanskje litt lengre unna enn akkurat her? Yeah. Ja. Her litt du. Flott deg da! Nei, let's move! Åh, fy da! Åh, fy da! I think he's... Oh, he's after me now. Ja, så lenge du ikke flyger opp mot meg, så går det veldig fint. Åh, dæven, Shaila! Åh, I'm sorry, I just run. Nei, sløy, hun kan lukte meg, altså. Nei, hun var... What the? Du var med eller mindre. Åh, hei. Hei, Steffen. Det var ikke bra. Nei, det er ikke bra. Åh, fy da. Åh, fy da. Nei da! Wow! Det er... Så meget som Legion! What? S***! Dæven. Og hva er det som sitter oppe i tappen på huset der? Det er meg. Hei, Steffen. Han er i det huset her. Hei. Ok. Ja, dette var jo flott, da. Skal vi gjette på en Legion kjem? Åh, dæven! Åh, hei. Oi, oi, oi. Han ikke så meg. Oh, well. Åja. Han så og hendte flaug, Steffen. Og nå ble det usynlig at... Ja.
Lettelse er bare usynlig. Wow. Supert, Steffen. Jeg fløy tilbake mot generatoren. Å, fytti. Too close, too close. Å, oh, hei. Å, oh, hei, ja. Åh, oh, Nia fant hatchen! Kom hit. Fant du hatchen? Nia, ja, Nia, det, Nia, men, Nia, kom hit! Ja, men det er vel ingen til deg som er nødt. Åh! Oh! Hun fant nakkeren min også. Det gjorde du. Let's go. Åh, herre! Jett og Enya flyg! Hun dukket opp rett foran meg. Oh, we're halfway there. Åh, der var doktor nå, ja! Nei, Shaila, du flyger rett imot meg! Shaila! Shaila, nei! Ok, you know what? Han så meg etter. Åh, fy da. Og hen er den. Han er etter meg. Åh, der var den, ja. Ja, du, nok en gang, så, nei, han er ikke etter deg. Han er like ved siden av meg. Ok. Nå flygen, han driver og leter etter, og der så han meg, tror jeg. Ja. Da gjemmer vi oss her. Wow. Nok en gang, så tror jeg klarte å komme meg unna han. Hell. Hell. Hell, ja. Nei. Kaffen min lyser. Ikke bra. Der. Jo, han er unna meg. Å, fy da. Nei, der var jeg tror muligens jeg fikk en unna deg. Å, fy da. Uh-oh. Pell deg, din jævel! Nei, men for da! At den er her. Uh-oh. Fy da. Yes. Fy da. Oh nei. Turn back, turn back. Han er etter meg. Oh s***. Gjør det. Fortsett å åpne gaten. Hva? Ah! Jeg er oppe. Jeg kommer. Hva er det?